Hun var den mektigste kvinnen i verden. Hun hadde også vært den mest ettertraktede i yngre år. Konger og fyrster, unge og fyrige, gamle og gebrekkelige, hadde stått i kø for hennes slanke hånd. Om det var hennes kjærlighet de var ute etter, eller makten og æren som fulgte med henne, det skal være usagt. Noe av begge deler kanskje, for de fleste av dem. Mange hadde stått henne etter livet, blant hennes nærmeste og blant hennes fiender ute i den store verden. Det var ikke få, hverken her eller der. Og hun hadde selv mer enn ett liv på samvittigheten, av forrædere og rivaler. Noen mer skyldige eller uskyldige enn andre. Hun hadde selv vært et uønsket barn. Hun var til de grader uvelkommen at hennes egen far nektet å være med da hun skulle føres til dåpen. Han ville ha en sønn. En pike var en fornærmelse. Hennes egen mor var blitt halshugget. Hun var blitt erklært for uekte barn å være, av kong og parlament, og gjort arveløs til alt jordisk gods og all menneskelig aktelse. Men hun skulle komme til å sitte på den engelske tronen i nesten et halvt århundre, og hun skulle gjøre landet sitt til en stormakt mens hun ordnet opp for folket sitt, fremfor alt en stormakt på havet. Det skulle bli begynnelsen på et verdensrike som kom til å vokse og vokse i 400 år, til det største imperium historien har opplevd, helt fram til vår egen tid. Da hun fikk kronen på hodet i 1558, hadde hun vært en glitrende ungdom, lett og vever, med flammende rødt hår og en skarp nese. Nå var hun blitt nesten 70, en skrukket, tannløs, ensom gammel jomfru, alene med livets forgjengelighet, med parrykk, med fjeset stivt av kremer og pudder, full av dingeldangel. Dronning Elisabeth, den første av England, skulle dø. Et nytt århundre var nettopp begynt. Året var 1603. Det var på vårparten, men fremdeles kaldt og surt i luften. Hun hadde tatt ut til Richmond Palace, litt vest for London, slik London var den gangen. Det var det varmeste og minst trekkfulle av de mange slottene hennes langs med Themsen. Det er skrevet og sagt at hun ville det selv, ville at livet skulle ta slutt. Hun var trett og hadde fått nok av det. Ja vel, men livsinstinktene strittet imot likevel. Trassig og patetisk. Det var ikke råd å få henne til sengs da det led mot slutten. Hun bare sto der hvor mye de tryglet og ba henne om å få seg litt hvile. En gang sto hun rett opp og ned i over et døgn, stirret bare framfor seg med tomt blikk. Til slutt sank hun sammen i en haug med puter på gulvet. Elisabeth var barnløs. Hun kom til å forlate livet uberørt av menn etter det hun selv sa, og det ville være formaskelig å ikke tro på henne. Hun ble den siste av den mektige Tudor-slekten på tronen. Det hadde aldri vært mulig å få noe ut av henne om hva hun selv mente om arvefølgen. Hun ble mutt og sint når man nevnte noe om hvem som kunne komme etter henne. Men Robert Cecil, den lille pukkelryggede lordkansleren, han hadde hatt det travelt bak ryggen på henne. De hadde fått lurt av henne kroningsringen som hadde sittet på ringfingeren hennes siden hun fikk den på seg i Westminster Abbey 45 år tidligere. Den skulle være tegnet på at Englands store dronning ikke var lenger for den som skulle arve riket etter henne. En hest sto ferdig oppsalet ved den tunge steinporten til Richmond Palace, og en adelsmann holdt seg klar til å dra dag som natt. Tidlig om morgenen, den 10. april, fuglene var begynt å synge slik de bare kan synge i en engelsk vårmorgen, ble et vindu åpnet over borgporten i Richmond. Noe ble sluppet ned til rytteren som ventet på hesteryggen. Det var kroningsringen, inni et silkeklede. Rytteren red nordover i 3 døgn uten hvile. Han måtte bytte hest 30 ganger på veien. Og han red til Edinburgh, til hovedstaden i Skottland. Der ventet sønnen til Mary Stuart, hun som selv var sendt i døden av Elisabeth, mens han var liten. Han skulle bli den første av Stuartene på den engelske tronen, kong James den første. Dronningen er død, lenge leve kongen, ble det ropt fra borger og slott, i gater og på torg over det ganske land. Men det gylne århundret i Englands historie var slutt. Elisabeth hadde gitt en hel epoke sitt navn, Elisabeth-tiden, og den døde med henne.